Ukas gjest i stolen er en av Norges mest profilerte standup-komikere. Hans Morten Hansen. Velkommen hit. Tusen takk. Du ble født i Bergen, men hvordan havna du egentlig i Ålgubyen? Jeg ble født i Bergen, ja, og så fikk min far, som var bergenser, fikk en jobb i Stavanger som han hadde lyst på, så da flyttet vi ned der. Men jeg har... All familien min er i Bergen, så jeg har aldri hatt slekt i Stavanger. Det har vært litt rart å vokse opp uten nær familie. Du er jo komiker. Begynte det når du gikk på skolen? Var det morsom klassens showen? Var det du som husket og fortalte vitser og sånn? Når jeg ser tilbake på meldings- og karakterbøkene mine, så er det mye som tyder på at jeg var klassens klovn. Ja. Og det ble vel også kommentert av lærerne et par ganger med at hadde han brukt all den energien sin til noe positivt, for eksempel skolearbeid, så kunne han kommet langt. Men jeg likte blitt astrofysiker eller noe sånt? Mulig, et eller annet sånt, eller i hvert fall hatt en jobb av et eller annet slag. Men jeg var nok han som var klassens klovn. Ja. Men altså, det tok altså 12 år i oljebransjen før du fant ut at du var morsom nok til å leve av det. Hvorfor det liksom? Det har kanskje litt med min far å gjøre da. For han var godt utdannet mann med sterke prinsipper, og et av prinsippene hans var jobb, det må du ha. En trygg, god jobb i et stort firma helst. Og han fikk jo anfall når jeg sa opp jobben min for å leve av å være komiker. Liksom. Han syntes det var helt galskap. Men så gikk noen år, så han jo at dette går jo for så vidt greit. Liksom. Da var det ok det også. Men tror du han hadde gått med på det mer med en gang hvis du liksom prøvde å søke teaterutskolen og bli seriøs skuespiller eller noe sånt i stedet? For... Jeg har vært svært seriøs skuespiller også. Jeg vet ikke, men jeg tenker på den gangen, for da var du liksom kanskje komiker. Du tenkte, tror du han ville... Nei, altså det som skjedde, grunnen til at jeg i hele tatt begynte å jobbe i oljebransjen, var at jeg skulle egentlig i militæret, rett og videregående. Og så hadde jeg noe gale med nyrene da, som gjorde at det måtte sjekkes opp først. Og så ble jeg muddet, så dette, midlertidig udyktig i et år. Og da gikk jeg på arbeidskontoret og meldte meg arbeidsledig, og så fikk jeg tilbud om en gulvjobb i dette oljefirmaet, og så ble jeg hengende der i nesten 13 år. Da. Var foreldrene dine morsomme? Far var veldig morsom, men som vestlendinger flest så var han jo ekstremt tørrvittig da. Ja, og du måtte liksom være på samme tanketog som han. Ja, pietismens høyborg der borte. Ikke sant. For å skjønne hva han egentlig mente når han sa ting da. Men veldig sånn dobbeltbundet, lun vestlandshumor. Ok, så det var ikke generelt at dette kunne folk fra Oslo le liksom? Nei, egentlig ikke. Og det gikk jo veldig mye på familie og sånne ting. Og det er jo det jeg har på en måte videreført den tradisjonen hans da. Min mor var vel også for så vidt morsom på sitt vis, da, men det var veldig ofte ufrivillig. Men altså, det blir jo litt ironisk, for jeg har jo sett en del av de tingene du har gjort, og du prøver liksom å være så generelt som mulig. Jeg er midt i når du kan finne ting som alle kan le, og det da, at du tror at du har videreført det han gjort, det blir jo litt sånn selvmotsigende til... Jo, på en måte, men altså, jeg vil jo at når jeg spiller en forestilling, så vil jeg jo at folk skal kjenne seg igjen i det jeg snakker. Men den der vestlandske, lune, selvironiske humoren ligger alltid i bunnen av det. For det vi ofte merker når vi er rundt og snakker i egenskap og være stand-up-komiker, er jo at folk er jo ofte litt nervøse. Ja. Og i hvert fall de på første rad, for de er jo livene redde for å bli snakket til at noen nå kommer til å drite ut meg. Ja. Så da bruker jeg meg selv som utgangspunkt heller å drite ut meg, for det er mye å drite ut der, altså. Og da slapper folk veldig av, og da kan jeg liksom gønne på med det jeg har lyst til å si. Ja, og så tenker jeg at de forestillingene du spiller, det blir omtrent som å se en teaterforestilling, at det liksom er det samme som skal settes opp hver kveld, da blir det ikke så mye improvisasjon og den da, personen som hvis du hadde vært på en liten komiklubb eller en kafé eller noe sånt. Nei, det er alltid rom for det, selvfølgelig. Og jeg har jo alltid et eller annet parti hvor jeg involverer publikum og spør de om ting og sånn. Og selvfølgelig avhengig av svaret når du får av de, så kan du bygge litt rundt det. Da. Så jeg har alltid en sånn, hva skal du kalle det, en litt løs, åpen frekvens da, hvor jeg, hvis det er et eller annet jeg kan ta fatt i, så prøver jeg å gjøre det. Men det er jo gjerne et manus, at du liksom har... Jeg har jo, der ligger jo en tekst i bånd, ja. Så jeg vet vi skal formidle den da. Men forrige turnéen jeg var på nå med den forrige forestillingen min, da prøvde jeg hver eneste kveld på nytt sted å legge inn et eller annet om det stedet. Ja. Og jeg spilte jo fra Svalbard til Kristiansand med den, så det var jo mye å ta fatt i da. Apropos pietismen, så Kristiansand er jo spennende i bibelbeltet. Altså, det sies jo at man kan vitse om alt, men det er bare snakk om hvordan man leverer det. Er dine tanker rundt det? Jeg synes ikke vi kan vitse om alt. Det er noen ting som godt kan få bli urørt, synes jeg. Men
på generelt grundlag så kan du vitse om det meste, vil jeg si. Mm. Ikke alt. Jeg husker faktisk, litt interessant at du spør om det, for jeg husker jeg tok fly en gang fra Oslo til Stavanger sammen med en av de som var medlem i støttegruppen etter 22. juli. Mm. En Stavanger dame og fikk spørsmålet da liksom, er dette noe dere kommer til å snakke om noen gang og vitsa om? Og sier nei, det, i hvert fall ikke jeg, jeg kommer aldri til å gjøre det. Det temaet berørte så mange over hele landet på en så grusom måte at det må bare få lov å ligge i fred, så det rører meg ikke. Folk har prøvd å vitsa om omstendighetene rundt dette greiene her, og fikk vel tydelig signal fra publikum at det kan du drite i, altså. Det er ikke aktuelt å snakke om. Det er rart hvor forskjellige folk er, for i USA så fyller jo stand-up-komikere arenaer på størrelse med Carnegie Hall, hvor det sitter flere tusen og hylskriker av vitser om 11. september. Ja, men de er kanskje litt mer krigselskende publikum. Ja, de er antagelig det. Og jeg var faktisk i New York rett etter, i august da, faktisk, etter 22. juli. Og da ble det snakket om, fra scenen der, med at, liksom, at sånt kan skje i Norge, liksom, et land som er kjent for lutefisk og kofter, altså, at det plutselig skjer der. Da. Og konferansieren der snakket med folk i salen, og så snakket hun tilfeldigvis til meg da, og spurte hvor jeg var fra, så sa jeg er norsk, liksom. Ja. Ups, da kjente hun selv at det, ok, da lar vi det ligge, liksom. Når du skriver, prøver du å tenke så generelt som mulig, hva kan folk synes er morsomt for å få det til å le, eller tenker du at nå skal jeg skrive om det som jeg synes er morsomt, og så er det bare litt sånn flaks og guds lykke hvis tilfeldigvis folk skulle klare å le av det samme? Det er vel det siste som er det letteste utgangspunktet, er det ikke Nei, det? Nei, vet du hva? Når jeg skal skrive en forestilling, jeg prøver så godt jeg kan å gjøre et lite notat hver dag, bare et stikkord eller en setning eller et eller annet. Mm. Og jeg snakker jo i 98% av det jeg sier, er jo ting jeg selv har opplevd og vært med på og kjent på kroppen og hørt i nærmiljøet mitt. Så prøver jeg å se det i sin ytterste konsekvens. Jeg prøver å dra den så langt som mulig. Og jeg snakker om guttene mine og hverdagsliv og sånne ting. Og da vil jo folk som har barn eller har et hverdagsliv, vil jo kjenne seg igjen i det. Mm. Men jeg tar det alltid et knepp lenger enn som andre folk gjør. Prøver liksom å se sånn, hvordan kunne den situasjonen bli dratt til det ekstreme? Så det liksom litt, ja, jeg prøver å se ting i sin ytterste konsekvens, liksom. Ja. Av og til slipper jeg det, på grunn av at den saken ender i sin ytterste konsekvens, uansett, liksom. Jeg tror det er med komedie som det er med musikk, at det blir noe som er en del av en generasjon som liksom kanskje er for, altså det er klart det kommer selvfølgelig an på typen vitser, men jeg tenker på særlig det med eldre og stand-up. Eldre sammen, hva slags eldre, de gidder gjerne ikke å høre på hva som blir levert fra scenen. De tenker at stand-up er unge folk som prøver å appellere til unge, og så er det mye banning og mikrofoner og sverting av Kong og Vederland, og tror du de skjærer litt for mye alle over en kam, som du sier, at de kritiserer uten helt å ha hørt en hel forestilling først, eller gitt en sjanse? Ja, altså litt både og, tror jeg. Altså, nå har jo jeg holdt på med dette jeg har 25 års jubileum. Og da var det jo veldig mye røykfullte, mørke pubber og ting vi gikk i. Ja. Og så var det noen, da, spesielt kanskje Thomas Gjertsen, som løftet dette fra kjellernivå til kulturhusnivå. Og igjen tilbake til den forrige turnéen min, da, så var jo det utelukkende på store kulturhus rundt forbi. Sant? Mm. Og når ting skjer på et kulturhus, så blir det, hva skal du si, det blir litt mer legitimt på en måte. For da kommer det 78-åringer som har vokst opp med Dizzy Tunes og Robert Nilsen. Ja. Og altså, nå er jo, vi lever jo i en fantastisk tidsalder hvor mye er tilgjengelig overalt. Ja. Og folk ser jo ting, enten de vil eller ei, holdt de på å si. Ja. Og det som jeg merker spesielt nå på den siste runden var jo at mange som ser på Side om Side, for eksempel, var nysgjerrig på, liksom, er han så blåst i virkeligheten som han er i den serien? Eller er han en intelligent, oppegående fyr, eller er han bare helt lyst, liksom? Og jeg vet ikke hva inntrykk de satt igjen med etter å ha sett den forestillingen, men du fikk da kanskje mye publikum som kunne hadde sett på den serien, som liksom ikke ville Som ikke kjente meg som komiker, de kjente meg bare for den serien. Ja, ja. Og da, men folk blir jo nysgjerrige, det er klart. Det merker jeg på meg selv også, det er mye jeg
kanskje ikke har sett om før, men jeg hører folk snakke om det. Mm. Så har jeg lyst til å se det, lyst til å oppleve det og sånne ting. Så det på den andre siden, det typiske stand-up-publikum er kanskje ikke de som har sittet hjemme og sett på deg massevis på NRK nødvendigvis, ikke sant? Nei, det de som hva skal du si? Jeg tror kjernepublikummet nå på stand-up, så jeg merker balletter og sånne steder, si fra 25 til 45, ja. Sant? Og jeg synes det genialt at liksom sånn en komiker kan fylle så store arenaer, for vanligvis er det liksom stand-up noe du forbinder med mindre scener, og at det skal være litt tettere, og det blir kanskje litt sånn ødøy å stå på et sted hvor det vanligvis er plass til et ensemble på 50, ikke sant? Ja. Plus et svært orkester liksom skulle spille foran, altså det er jo... Ja, det er ekstremt spesielt. Jeg har jo sånn som hovedscenen på latter, det er jo 498 mann, liksom. Ja. Og det er jo en fryktelig stor scene, og vi bruker jo cirka 1 kvadratmeter av den, og resten er bare tomrom, liksom. Mm. Det er litt spesielt å stå i store saler, det er det. Men så er det utrolig gøy, da. Husker du aller første gangen du var blitt så populær at du skulle spille på noe som var større enn det du på en måte var vant til? Ja, det var faktisk i Stavanger konserthus, med plass til 1100 mann. Og jeg var ikke alene heldigvis, jeg hadde andre folk med meg også, men jeg skulle gjøre ting alene, men det var en sånn julegalla med Mia Gundersen blant annet, og litt forskjellige greier. Og det var ganske voldsomt, husker jeg. Og måten jeg taklet det på for min egen del var at jeg gikk ut på scenen helt alene, og så sitter det 1100 mann der. Så ser jeg at dette er så stas at dette må jeg faktisk ta bilder av. Så jeg tok opp kamera og tok bilder av publikum. Ja. Og sa at de ytterst må komme inn på midten, for jeg får ikke med meg, for det er så ekstremt stort det huset. Så du brukte ikke den gamle på å se for deg hele salen naken, altså? Nei, det hadde blitt litt voldsomt. Ja. 1100 naken mennesker, det ble litt i overkant, liksom. Men i fjor høst så var jeg i New York og så Jerry Seinfeld alene på The Beacon Theater. Det er et teater som tar nesten 3000 mann. Ja. Og det var ekstremt, altså. Mm. Det var veldig gøy. Men han har jo ryggrad til å gjøre noe sånn, da. Samme mann favoritten min, George Carlin. Det var jo som regel der han hadde disse HBO-spitaliteten. Han hadde jo liksom... Ja, men det er klart, altså, når du kommer opp i 1000 mann på en kveld, så er det mye, altså. Mm. Ja. Og det som er greit med det, er at de har så veldig sånn... De går på og gjør forestillingen din, og så er det ett bok, og så går de, for da vet de at de gidder liksom ikke på samme måte som skuespiller, eller å komme tilbake igjen og ta mer applaus, og de liksom gjør seg ferdig, så går de. Jeg synes det er veldig greit med stand-up-komiker, at de gir folk det de betaler for. Ja, og så ferdig med det. Ja, og så liksom ikke noe mer enn det, på en måte. Det Seinfeld gjorde faktisk, var at han holdt på i cirka en time og 20 minutter, og så går han av, så kommer han inn, så tar han applaus, og så sier han liksom spørsmål, så sto han en halvtime til dem, og snakket med folk. Ja. Og forklart de liksom veien sin da, via det Tonight Show og alt dette greiene her, og så opp til det han er i dag. Men han gjør ett show i måneden. Ok, så du tror ikke han ville vært så større som han ditt hvis han hadde hatt den turnelista som du har for eksempel? Altså, nei, altså han spiller på The Beacon Theater i New York nå. Ja. Han har en torsdag i måneden. Ja. Og han bor rett rundt hjørnet da. Ja. Han bare tøffler bort han en ettermiddag, og så spiller han for 3000 mann, og så går han hjem. Ja. Og så trenger ikke han gjøre mer enn det. Nei. Sånn sett, jeg vet ikke om det skal være et mål for meg da, at jeg skal gjøre et show i måneden, men det hadde jo vært greit. IKEA-banning, sekvensen din, og jeg er jo helt enig med deg i at banning betyr ikke at man er noe mindre intelligent eller har dårlig rom for det. Det er liksom bare snakk om når man velger å bruke de ordene, og av og til så er det ikke andre ord som er mer passende. Av og til må du. Ja, ikke sant? Det er jo en grunn til at de ordene finnes, ikke sant? Og det er jo liksom, og det har jo til og med blitt forsket på det nå, at fordeler ved å banne, det er smertelindring. Du kan få en større følelse av makt og kontroll i en dårlig situasjon uten å måtte ty til vold, for eksempel, ikke sant? Altså, det er jo bare ord. Hvis man ikke er fryktelig kristen eller noe sånt, så er det jo ikke så veldig mange som... Nei, kombinasjonen av banning og vold må jo være det ideelle, da. Ja. Det er jo... Nå skal du meg få også bare... Ja, altså, jeg mener at det liksom kan være helt passende, men det er kanskje der liksom sånn, for eksempel en eldre generasjon ikke har gått så mye inn i stand-up, de tenker at det er bare banning, og da er det ikke noe gøy, ikke sant? Det er jo... Altså, da ble jo litt rabalder rundt den IKEA-banningen når den i sin tid kom da. Men folk burde jo skjønne at du la til veldig mye for å overdrive, for å liksom sette litt på svitt. Selvfølgelig, og det fikk jo, altså, de aller fleste tilbakemeldingene gikk jo på at... For folk går jo helt i hatmodus når de kommer på IKEA, sant? Altså, de klikker jo. Mm. IKEA er jo skyld i så mange skilsmisser i Norge at det er jo ikke klokt, sant? Mm. Og de sender jo bare dritt. Ja, men så ble jo dette vist på TV og så videre, og
Og da var det en del som igjen ikke hadde vært og sett forestillingen, og dette var jo tatt litt ut av kontekst også, da, sant? Med at det bare var en lang... Du skulle sendte på IKEA, så skal jeg vede på at de hadde bannet like mye. Ikke sant? Ja. Det var jo liksom 4 minutter med banning da. Ja. Og det er klart, da sitter det folk, og herregud, du skal liksom bli nominert til en komipris på grunn av at han kan banne, sant? Mm. Altså, ja. Men igjen, som jeg har vært inne på tidligere, det er folk som ikke har vært der selv og sett mm. rammen rundt, ja. Sant? Som da ofte henger seg opp i sånne mm. ting da. Mm. Men nå har du blitt gitt ut på CD og sånt, så nå har du akseptert. Ja, ja, altså nå er jo det blitt en klassiker på en måte, ja. Sånn sett. Det som skjer i forkant av selve den sketsjen da, ja. Er jo at jeg sier jo at folk har spurt meg om jeg kommer til å banne mye. Ja. Og så sier jeg at, men noen ganger så er det helt legitimt å banne, som du ja. Sier, sant? Ja. Og på IKEA så er det helt greit, ja. Synes jeg. Jeg har ekstremt dårlig forhold til IKEA. Ja. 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 Altså, du kommer fra en by med mange andre glimrende komikere. Altså, du har jo hele løgnavslaget, Per Inge Torgelsen, ja. Steinar Lyse, Dag Schreiner og så videre. Hvorfor tror du Stavanger og Roaland, som jo liksom er kjent for å være det stedet hvor det kanskje er minst akseptert og minst å le av fotret så mange komikere, er det en slags hevneaksjon? Nei, vet du hva? Det ligger en historie bak dette. Ja. For Stavanger har alltid vært en revyby. Mm. Det har aldri vært en sterk tradisjon for å spille revy og teater i Stavanger. Mm. Og dette fikk jo både i Stavanger og i resten av landet et veldig oppsving under krigen. Da. Mm. For da var det jo, da hadde folk behov for å tenke på noe annet, og da gikk de mye på teater og revyer og sånne ting. Og så ble den tradisjonen bare videreført etter krigen og alt dette greiene her. Mm. Og så har Løgnavslaget spesielt da vært ekstremt flinke til å sette opp aktuelle forestillinger, sant? Altså, du har jo hatt en lang sak med de nå, med hun frisøren på Bryne blant annet. Mm. Og nå hørte jeg faktisk på radioen på vei ut her at hun hadde jo anket dette til Høyesterett, men den anken ble avvist. Mm. Så hun vil jo for alltid være nazifrisør. Hadde du fått veldig mye sånne kommentarer på Facebook før de så mye som hadde tenkt å lage en sketsj om det i det hele tatt, ikke sant? Absolutt. Og advokaterne sto jo i kø da, for å ta denne saken her. Mm. Som sagt, de har vært flinke til å ivareta den tradisjonen som har vært, og etter hvert da som stand-up da på, hva skal du si, på... Mm. Tidlig 90-tall begynte å bre litt om seg, så var de også flinke å ta imot det. Mm. Og Per Inge var jo en av de som var med å starte Humorfestivalen i Stavanger, som var min debutscene da i 1993. Mm. Og i Stavanger så har også folk vært veldig flinke til å backa hverandre opp, og støtte hverandre, og hjelpe hverandre, og gi folk muligheten da. Mm. Så jeg har jo også spilt med Løgnavslaget. Nå begynner jo det å bli mange år siden, men de så et potensiale der, og så spurte de om jeg hadde lyst til å være med på det, og så hadde jeg det. Mm. Altså, jeg har faktisk et par elveblader med sånne gamle revyhuser fra Stavanger, men jeg kjenner ikke godt i miljøet. Det er en som heter August Mauritsen som har skrevet en del tekst blant annet, og han er jo... Så det er... Ja. Nei, altså, det er jo... Du er veldig oppdatert, må jeg si, på en del ting. Du har gjort research. Ja, ja, men det er klart, man må jo det. Jeg har jo... Men jeg synes det er utrolig fascinerende når jeg møter mennesker som jeg ikke forventer kjenner liksom, historien og bakgrunnen fra min hjemby, for å si det sånn. Mm. Samtidig som jeg blir forbannet når jeg treffer voksne mennesker som aldri har vært i Stavanger. Mm. Jeg har gjerne vært i Bergen. Altså, Bergen er en flott by og en fødeby for all del, men... Ja. Men altså, Stavanger har utrolig mye fint å by på. Som jeg også får lov å si, at Stavanger har Europas største trehusbebyggelse. Mm. Står på UNESCOs verdensarvsliste. Mm. Viktig å få med. For meg i hvert fall. Mm. Nei, nå har du sagt litt om det. En ting jeg har tenkt på, det må være deilig å ha et så vanlig etternavn, for da blir du kanskje ikke så mye oppringt og gjenkjent, og har du blitt spart for en del ved å faktisk hete noe så vanlig som Hansen. Ja, men da, det er en forbannelse og en velsignelse da. Det er to Hans Morten Hansen. Ja. Han andre er brandmester i Oslo. Ja. Mm. Så jeg har fått noen senetelefoner med at nå brenner det på dass, liksom. Nå, ja. Nå må du ringer komme. De ikke 110 først, da? Nei, jeg tror de velger å ringe direkte til han. Nå må du komme på jobb, liksom. Men Da er han sangeren, Hans Petter Hansen. Ja, og vi har faktisk bursdag på samme dag. Også, Han er 10 år eldre enn meg, da. Ja. Men det er tradisjon i vår familie at alle førstefødte heter Hans, da. Så min eldste sønn heter Hans. Men hvis noen gang for en datter, du kommer ikke til å kalle denne Hans Sine, så er det vel ikke... Nei, men nå har det toget gått. Ja, ja. Har du gjort som så mange av dine kolleger, du har valgt å kappe strengen? Nei, det har jeg ikke. De aller fleste i Løgnavslaget har valgt den varianten da. Både Dag Schreiner og Per Inge og et par andre folk, og det tror jeg er bra. Men du har jo også vært skuespiller. Kom det av...
Altså, har du noe drama utdannelse, eller kom det av at folk så at du var god på scenen, og så fikk du roller, liksom? Mm. Det er sånn det skjer. Mm. Aller første rollen jeg spilte på Rogaland Teater, da ringte teatersjefen Ingrid Egeberg til meg, og så sa hun, jeg er på jakt etter en litt for soffen komiker som ikke får det helt til. Ja. Så tenkte jeg, ok. Men hun sa, det er rollen. Ja. Det er ikke deg, det er rollen du skal spille. Jeg tenkte, okay, kunne du ikke sagt det med en gang, liksom? Ja, for det var jo ikke akkurat det komplimentet. Nei. Og så spilte jeg et stykke der, hvor jeg da spilte en for soffen komiker som ikke fikk det helt til. Og så gled det rett over i den neste produksjonen der nede, så var Nicholas Nickleby og Charles Dickens. Hvem spilte du der? Der hadde jeg 7-8 roller. Vi var 25 skuespillere som tilsammen spilte 106 roller. Og den forestillingen som var i 7,5 timer. Men det må ha vært en ganske spesiell oppsetning, for en vanlig teaterutgave av en bok, det er jo gjerne et par timer, og så er det pause, og så er det... Ja, nei, dette var helt spesielt. Det var helt ekstremt. Så alle skulle liksom spille alle rollene i boka? Bortsett fra de store hovedrollene, sånn som Nicholas Nickleby og søsteren. Rockford Squeers og sånn, det var... De var liksom de besatt. Samme. Besatt, ja. Men jeg spilte alt fra barnehjemsbarn til Mr. Pike, og det var liksom alt mulig rart inni det. Og så ble det jo en film og to, og noe tv-serier og alt mulig. Men det er helt riktig det du sier, det er folk rundt meg som ser at han kan vi kanskje bruke. Så du, siden du ikke har den formelle treningen, har blitt vant til å noenlunde huske ting du skriver til, og skulle trene deg opp til å huske manus, siden du ikke hadde den treningen som de som er skuespillere, sånn, altså, sliter man kanskje litt mer med det i begynnelsen, når man ikke kommer fra sånn... Ja, altså, nå er jeg ekstremt god på å huske ting. På grunn av at jeg har et hint av dysleksi. Så det som vanligvis skjer er at jeg leser noe, og så husker jeg det. Men jeg tror en av grunnene til at det er vanligere, eller blir mer og mer vanlig å bruke folk som gjerne ikke har formell skuespillerkompetanse eller utdanning, er at de ser ting på en annen måte. Ja. Sant? De har en ikke tillært måte å gjøre ting på. De gjør det som er naturlig for de der og da. Jeg er veldig enig med deg der, for hvis man bruker ukjente folk, så blir det gjerne litt lettere å tro på de karakterene de spiller. Absolutt. Også. Tror du komikere som stort sett bare er, som egentlig er skuespillere, som da gjør komedier på den måten, tror du de plutselig kunne gjort stand-up på landet hjemme som deg selv? Eller det blir en like stor utfordring for dem som kanskje for deg og... som liksom har gjort det først og skulle gå den andre veien, på en måte? Jeg tror det er veldig individuelt. Jeg tror det er veldig vanskelig å gi noe sånn fasitsvar på. For jeg husker før jeg selv spilte teater, så snakket jeg jo med skuespillere. Jeg har jo mange venner som er skuespillere. Ja, ja. Og de var liksom sånn, jeg skjønner ikke at du tør å stå alene der, helt alene, og snakke på den måten der. Samtidig som jeg ikke skjønte at de tør å ta på seg et kostyme og bli noen andre enn... Det er kanskje derfor de tør, tenker jeg, for da har de det å gjemme seg bak. Ja, da har de det å dekke deg bak, men du må jo allikevel på en måte legge mye av din egen sjel i det du gjør. Altså, det må jo skinne i bånd. Men så det var jo en ekstrem opplevelse for meg å gjøre min første teaterrolle med å bli en annen, samtidig som jeg heldigvis fikk lov å velge mye av meg selv i det. Men hva synes du om den unge generasjonen som har kommet nå, By og Rønning for eksempel? Bare dritt. Synes du? Nei da, det synes de er veldig flinke. Ja, ja, det er jo... Det som er litt spesielt med den nye generasjonen komikere nå, er at veldig mange av dem har jo utdannelse. Så det er jo både leger og sivilingeniører og psykologer og revisorer og Gud hjelper meg, alt mulig. Og den, skal du si, akademiske bakgrunnen de har, gjør at de har en veldig annerledes tilnærming til ting enn oss gamle gutter som har holdt på med dette i 25 år. Liksom. For vi har vår måte å gjøre ting på, mens de, føler jeg, står mye, mye friere og åpnere. Ser ting på en annen måte. Mm. Og jeg hadde jo gleden av nå i 4 måneder å spille på latter med Otto Jespersen. Ja. Og to unge komikere, Rasmus Wold og Halvor Johansson, som jeg elsker å gå på jobb hver kveld. Altså, for de er den nye, altså de er 25 år. Sant? Altså, de ble født når jeg begynte. Ja. Så vi har en forskjellig tilnærming til at vi ser ting på forskjellige måter. Og det er veldig kjekt for oss
kalle det gamle gutter da, og så se ungdommene, hvordan de jobber med ting da. Men hvordan tror du stand-up-komikere liksom jobber opp mot det? For eksempel kunne havne på latter hvis man helt utgjent, altså det som å være nyutdannet skuespiller, at man liksom må se etter og auditioner, eller det litt lettere som stand-up siden man seg selv, og det skal ikke så mye tid før man blir antatt og sånt? Nei, der en vei å gå før du kommer til latter. Hva skal du si, i Oslo så har du jo noe som heter Reis til komikerklubb, som en slags sånn rekrutterings... Det de som spiller på Josefine, er det ikke det? Jo, den gjengen der, med Jonny Kristiansen i spissen, liksom, som er på en måte... Altså, du må gå veien der først, og så havner du på latter, og så ligger verden åpen for å si det sånn. Da, så. Men det er jo sikkert veldig moro for deg som er vant til å fylle så svære teder, for eksempel, selv om det hadde blitt snappfullt, kunne komme så tett og kanskje fylle Josefine en kveld, og ikke sant? Litt som å gå litt sånn tilbake til det. Ja, og jeg synes det er veldig gøy av og altså, vi skal aldri glemme hvor vi kommer fra. Nei. Så det er litt det at det er klart at det er veldig kjekt å turnere i halvannet år og spille på 102 forestillinger på Kulturhus, men det er også veldig kjekt å plutselig stå på en pub foran 50 mann og ha de helt i skotippene og kjenne på det. Liksom. Jeg synes det er også veldig gøy. Da. Det er jo svære band som har fortalt om det, at ikke fordi at de ikke var populære, men det har skjedd ting som gjør at det har kommet for eksempel 10 stykker på en konsert, og de har, på. De har jo spilt for de 10, og det har jo blitt veldig spesielle opp... Ja, altså jeg tror det særeste jeg har gjort var jeg spilte for 6 mann på en brakke i Kirkenes. Og du visste at det bare var 6 og du hadde hyrt deg, liksom? Ja, for dette var for forsvaret da. Ja. Dette var på grensen til Russland, og det var liksom, da er de 6 mann som bor i en brakke i skauene. Ja. Så først hadde jeg show inne på selve garnisjonen, der var det jo liksom 500-600 mann da. Ja. Og så var det ut på et par av disse grensestasjonene. Og det var for langt at de kunne komme seg inn og få sett? Ja, de måtte jo kjøre i 2,5 timer for å komme ut der, liksom, sant? Og de var jo på vakt da. I tilfelle russerne kom, liksom. Ja. Så det var ekstremt spesielt, men ekstremt nyttig også. Mm. For en ting er når du står i en sal med 400-500 mann, så får du latter på alt, liksom. Mm. Men når det sitter 6 edre mann i uniform foran deg, og du skal levere ut hele sjelen din til de, så er det ikke akkurat snakk om stående applaus og trampeklapp, altså. Nei. Men du får vafler etterpå. Ja, ja. Så det er jo veldig koselig da. Ja, ja, så blir det gjerne litt sånn... Det blir veldig sånn kjellerstue-greier. Ja, ja. Og det var jo der jeg begynte egentlig med dette greiene. Det var hjemme i kjellerstue da. Sant? Ja. Så alltid på nærspill så var det jo jeg som var han som var gøy da. Ja. Så det var litt fint å kjenne på den følelsen også. Mm. Har du noe livsmotto? Ja. Mm. Jeg har to. Mm. Den ene er at går det ikke bra, så går det over. Mm. Det er litt greit for oss komikere å vite. Hvis du har gjort en revva forestilling, så vet du at i morgen er det en ny dag og nye lodd og nye gevinster, forhåpentligvis. Du er vel aldri nervøs lenger når du går på set? Nei, jeg er ikke nervøs, men jeg er spent. Jeg kjenner på det hver kveld. For hver kveld er en ny kveld, sant? Du kan ikke alltid regne med at selv om det gikk til himmels i går, så kommer du til å gjøre det i kveld også. Trenger ikke gjøre det, altså. Det er jo veldig sjeldent at det skjer seg. Totalt, sant? Du har aldri blitt buet ut, for eksempel? Nei, heldigvis. Igjen bank i bordet. Det er det som er genialt, for det er jo ikke teatertrykk som folk kjenner. De kan jo ikke ta det og ha glemt replikker eller glemt manus. De aner jo ikke hva som kommer, ikke? Nei, det er akkurat det. Ja. Og jeg har jo alltid en tekniker med meg eller to. Men de kjenner jo forestillingen. Ja. Og vi kan snakke om forestillingen etterpå og si at i dag glemte du det og det. Men publikum merker jo ikke det. Nei, For de har jo ikke vært og sett denne forestillingen før. Nei. De skal heller ikke se den i morgen. Mm. Men jeg har alltid en veldig spenning i kroppen når jeg skal ut. Og jeg har sånn lite ritual som jeg må igjennom, liksom. Ja. Det henger jo i med den teaterovertroen og alt. Ja, En av de mest nervøse personene i Norge når realt opptrer, det var jo Alf Prøysen, og alle sa til han at det er jo ikke noe fare med deg som alle elsker. Jo, for da blir det forventet så mye mer, sant? Så hold kjeft og ikke ødelegg nervene til andre. Og der er jeg litt enig med han. Altså, jeg er veldig enig i det. Og i forbindelse med den nye forestillingen som hadde premiere nå i februar, som vi spiller med, så er det ekstreme forventninger til den, med tanke på at jeg har gjort det ganske greit tidligere. Ja. Så blir jo folk blir mer og mer, liksom, sant? Ja. Altså, de har større forventninger til meg, og det hater jeg. Så du blir litt sånn lei av, selv om det bare er ment positivt, at nei, du er så flink, Hans Morten, at det er ikke noe problem. Ja, jeg blir litt irritert på det, på grunn av, og de skjønner jo ofte gjerne ikke alt arbeidet som ligger bak en sånn forestilling, alt det tankegods, at dette har jeg jobbet med i halvannet år, og dette skal jeg nå servere til dere, liksom. Ja. Og de skal egentlig bare bli underholdt i, for de sitter jo ofte sånn, ok, underhold meg. Ja, det er dette jeg har betalt dyrt for. Ja, og det har de også, og da må de jo levere. Ja. Nå gikk det veldig, veldig bra
med premieren min her ja. Nå, og fikk fantastiske kritikker. Og, ja, hva viktigst for deg, at kritikerne liker det, eller at publikum liker det? At publikum liker det, men der sitter en del mennesker og sitter hjemme da, på en fredagskveld og liksom, skal vi gå og se på det og det? Ja. Og så, ja, men jeg har hørt så mye drit om det, og lest i avis og bla bla bla. Forrige forestillingen min. Ja. Fikk jeg en toer i VG, ja. Og så fikk jeg en femmer i avisen hjemme i Stavanger. Stavanger Aftenblad? Nei, i Rogalands Avis. Oh, ja. Ja. Og han i VG var ikke på premieren, han var på en prøveforestilling og bedømte det ut ifra det. Ja, men da har du ikke tatt seg noe. Det sier jo litt om hvor blåst folk i VG er, ikke sant, som dømmer ut ifra en prøveforestilling. Ja, det var heldigvis dine ord, ikke mine. Men, nå spilte jeg 102 forestillinger av den jeg spilte for 30.000 andre og slaut. Så åpenbart er det ikke så mange som har brytt seg om den. VG er jo Se og Hør i tabloidformat. Ja. Takk igjen for at det er du som sier det, og ikke meg. Nei, vel, nei, vel. Dette er ikke meg som sier. Vil du høre det andre mottoet mitt? Ja. Livet er ikke bare drit og lort, det er mye piss også. Ja. Ja, og det er det. Mm. Ja. Og så har jeg, helt avslutningsvis, så pleier jeg å ta med en litt fornorska utgave av det som James Lipton hadde avsluttet Inside the Actors Studio med. Han hadde en sånn questionnaire, så da skal vi bare ta ti kjapper. Ti kjapper. Hva er ditt yndlingsord, hvis du må velge ett? Faen. Ja. Hvilket ord hater du mest av alt? Selvhøytidelighet. Mm. Hva er det som tenner deg, kreativt, åndelig eller følelsesmessig? Det er veldig vanskelig å oppsummere det kort, tror jeg. Men jeg blir veldig inspirert av, som jeg sa innledningsvis, de dagligdagse hendelsene som jeg har lyst til å se i sin ytterste konsekvens. Mm. Og folk som er helt ubevisst morsomme, inspirerer meg voldsomt. Mm. Ja, nå har du kanskje allerede svart på det i spørsmålet igjen, men hva er ditt yndlingsbanord? Er det faen? Det er vel faen. Ja. Det er lett for å si faen. Nevn en ting du elsker lyden av. Penger. Mm. Er du hater lyden av? Altså sånn type negler? Oppkast. Ja, det er jo... Jeg har to små barn, ser du, og det hender av og til, ikke ofte, må jeg si, men jeg husker meg og eldstemann satt nede, da var yngstemann i seng, og så hører du... Wow! Så vet du at, ok, nå har jeg en jobb foran meg. Ja, hva slags yrke bortsett fra ditt eget, altså da, nå har du jobbet i oljebransjen, men er det noe yrke du kunne tenkt deg å prøve ut bortsett fra oljebransjen, hvis du ikke hadde klart å slå gjennom som komiker, sånn litt mer vanlig type yrke, kanskje? Pilot. Ja, skilig. Det ser så gøy ut. Ja, men det er jo ikke for sent. Det er jo mange, John Travolta har jo flysertifikat, altså det er mange som har, det er jo ikke... Så det er ikke for sent, mener du? Nei, da, det er jo ikke det, men altså det tar jo ikke... Nei, men det er egentlig en liten historie bak det også, for jeg har relativt solid flyskrekk. Og så flyr jeg fryktelig mye, og faktisk så mye at jeg er blitt kjent med veldig mange flybesetninger, så jeg ofte sitter i kokpit og sånn da. Ja, og det er sånn morning, så var det ikke det jeg fløy med her om dagen og sånt, ikke sant? Ja, så hei, er det du, liksom. Ja. Så får jeg sitte i kokpit, og da ser jeg liksom hva de holder på med. Så jeg, det er veldig betryggende å sjekke om de kan gjøre det. Ja, og, så jeg føler at egentlig kan jeg såpass mye flyting at jeg kan hoppe over teoridelen og bare gå rett i kokpit. Ja, ja, ja. Bare gi meg en Boeing 737, så flyr jeg. Finns et yrke du aldri kunne tenke deg å ha hatt? At det liksom kanskje blir sånn, ja, jeg respekterer de som har valgt, og de gjør en god jobb, men jeg kunne aldri jobbe med det selv. Det er for så vidt mange jobber jeg aldri kunne tenkt meg å ha. Mest på grunn av at jeg ikke har forutsetninger for å ha dem, men parkeringsvakt. Ja. Du ville ikke klart å være streng nok til å liksom kunne... Nei, jeg hadde nok sikkert prøvd å... Jeg hadde vært for streng, jeg vet jo. Så jeg hadde sikkert begynt å prøve å dytte biler, sånn at de sto ulovlig parkert og... Åja, for å kunne gi bot, liksom? Ja. Hvis det er provisjonsbasert lønn, så hadde jeg nok gjort det. Og så helt til slutt, hvis himmelen eksisterte, hva er det du ønsker Gud sa i det Hans Morten Hansen ankom feilporten? Himmelen eksisterer, og Gud sitter der oppe og venter på meg, og når jeg kom opp der, så kom han til å si, jeg ser du har prøvd så godt som du kunne, men det var ikke godt nok. Nei. Så du får dra med og hilse på han andre kameraten. Nei, men da var det jeg hadde, Hans Morten Hansen. Takk for din tid. Lige så. Takk skal du ha. Og det var interessen din for musikk som gjorde at du startet Popquiz. Jeg håper jeg regner med at det var du som etablerte Popquiz. Ja, det er min idé, min programidé. Og du brukte 5 år på å få
NRK til å være enige at det kanskje kunne være en god idé. Ja. Så vi brukte 5 år på å... Jeg bare leverte inn samme programforslaget år efter år. Ja. Og til slutt så ga de seg. Og så har det blitt... Så er det gått fint.